i hvert fall en kul drakt, en god drakt å ha på seg, og det kjennes veldig bra ut, så vi gleder oss til å spille med den drakta. Ja. Steffen, liker du designet på den? Ja, jeg er stor fornøyd. Ja. Han virker veldig lett og fin å ha på seg, så jeg tror vi kan hente kanskje enda mer med å få en økte samarbeidspartner. Fredrik bytter leverandør. Hvordan kjennes det ut? Jo, man merker at dette er et steg opp. Det er nok et bra merke, så vi er veldig fornøyde. Den kjennes i hvert fall veldig bra ut, og som Steffen sa, den er lett og fin, så kanskje jeg blir enda litt raskere med den drakten, så det ser vi frem til. Nei, det er første gang vi prøver det nå, så kult da å gjøre det i lag med de som møter opp her. Ja. Vi har alltid fans med oss, så det er selvfølgelig positivt at de kommer og ser på drakten sammen med oss, og det var utrolig gøy. Fredrik, du sier at du er litt stor i 16. Hvilken size er best på deg? Dette er medium, kanskje en mindre størrelse. Jeg har ikke så mye muskler, så kanskje må ned en størrelse.